Det er så utrolig mange ting jeg har lyst til å lære mer om til neste år. Om forskjellige kulturer, om kunsten, miljøet, arkitekturen, språket og historien. Og så er det jo kjekt å lære mer om det som er rundt oss også. Men du må jo ikke glemme det med godt grunnlag i allmennfag. Ja, sånn at du får studiekompetansen på 3 år. Det er så lurt å... Ja, ja. Jeg skal jo til Kongeparken med Thea og de. Og så ser det så kjekt ut å jobbe med kunst selv også. For å eksperimentere og utforske. Hadde jeg vært deg, hadde jeg vel knallmasse gym. Ekstra gym? Ja, ja, det må jeg ha med. Og så film og foto. Jeg bare elsker foto. Og scenografi og kostymer. Åh, det hadde vært kult det. Så har jeg lyst til å vite litt mer om design. Og så det som design er. Ja, for ting blir jo ikke sånn bra helt av seg selv. Oi, det ble jo litt mye dette. Men kan jeg få alt dette på en linje?